meg neste morgen når jeg dro. Jeg skjønte ikke hvorfor vi lo. Han hadde logget på dass og spytt ut av sin rass og klarte å bomme på min dass. André, André, hvorfor ville du ikke bli med? Jeg hadde kjøpt en tang av mora din sin som King Kong, men jeg hadde burt hun for det. André, André, hvorfor ville du ikke bli med? Jeg hadde kjøpt en tang av mora din sin som King Kong, men jeg hadde burt hun for det. Du ser ut som Beyoncé. Jeg hadde fest i mitt hus, og André var full av rus, og nå flytter jeg fra hjem til hjem. Hadde du vært hos meg, når mora mi kom hjem, hadde du løpt hjem igjen. André, André, hvorfor ville du ikke bli med? Jeg hadde kjøpt en dong, og mor hadde sett som din kong, men jeg hadde boken for deg. André, kjøpt en tong, og mora di ser ut som King Kong, men jeg hadde purt hun for det.